Ole Einar Bjørndalen med fullt hus på første skyting, og feilfritt også i stående. Inn i mål til en soleklar ledelse. Og er 25,4 foran Zuman i mål. Men bak Bjørndalen hadde Lars Berger skumle innsikter, og så han skjøt fullt hus og gikk enda fortere i sporet. Og det er perfekt gjennomført av Berger! Helt fantastisk, har en verdenscup seier fra tidligere denne sesongen, og gikk i mål da 14,1 foran, har holdt omtrent samme fart som Ole Einar på siste runden. Bergers andre seier for sesongen, Bjørndalen en god nummer to, og nå i ledelsen sammenlagt i verdenscupen.